Jonas Skrim, Kristine Kvassnes, Herre og Vitt. Vi er i gang med Guds musbilsmål til løp. Så vidt innan galoppen var igjen, Tigre og Jal, det tritter av igjen, trykkes av med to spill i Skarlet T, som er godt i gang. Lenger ut tre Starship Victor og lenger ut fire Naskrim. Lykken ned til Øvran, for det så återvinner AL, som akser ni Pinepack. Utenfor den 6 Konstantin V, der det tre Jens på under 7 Jokke. Fire Naskrim ut av taktene galopperer på den verste svingen, favoritten av Itterrebel. Vi har nummer 2 Speedy Scarlet i føringen, 3 Starship Victor i nærmest, deretter nummer 1 Tigre Roya. Kommer opp mot de første 5, setter disse til 19-5. For så vidt rolig innledning, vi har rundt 1 av V65-2, med nummer 2 Speedy Scarlet i føringen, 3 Starship Victor i nærmest, deretter 8 Vinyard AL, som er på vei frem i andre sporet. Jan utvendig 11, Riccione og Stred innvendig på nummer 1 Tigre Roya. Deretter 9 Pinepack. Nærmer seg felt gjør også nummer 4 Nas Grim. Nummer 7 Jokka Galpetsch helt bort. Det er også nummer 10 Sissi Rider. To Speedy Scarlet på den siste lange siden og lenge foran de andre. Tre Starship Victor i to, deretter nummer 8 Vinyard AL. Kommer opp mot de første 1000 som har gått radiere. 17-5 kjørt eller ridd 1500 meter. Fortsatt med nummer 2 Speedy Scarlet har en par lengder til tre Starship Victor. Opp utenfor den kommer nummer 11, nummer 1, Tigre Royal, som er godt gående. Gjennom siste sving med to Speedy Scarlet E3 Starship Victor i nærmest utenfor den, så har vi en Tigre Royal. Opp som fjerde kommer ny Pinepack, deretter 8 Vinyard AL. Vi har sporene 6 Konstantin V, deretter 11 Riccianos. To Speedy Scarlet E først ut i oppløpet, 3 Starship Victor i en dipping jakter. Utenfra kommer også en Tigre Royal, forsøker lenge bak 6 Konstantin V. Men det er to Speedy Scarlet E, så kommer 3 Starship Victor i, så kommer også nummer 9 Pinepack, så kommer også nummer... Fortsatt så er det to Speedy Scarlet E, 3 Starship Victor i nærmer seg mer og mer, men det blir vel knappt to Speedy Scarlet E foran 3 Starship Victor i og 9 Pinepack.